Hei og velkommen til OSTEPERLER og kjøkkenet mitt. I dag så har jeg to chèvre-oster, to norske chèvre-oster, eller det den samme osten da, men med litt forskjellig alder. De fra Olestølen mikroysteri oppe i Valdres. Der var jeg og ysta i går, og da må jeg jo selvsagt kjøpe med meg et par oster slik at jeg har dem. Og smake på, og servere og prate om. Så det så Mugnetind heter osten, det et fjell i området der. Og sånn rent geografisk så ligger Olestølen, så det heter, den ligger rett bak Beitostølen på en måte. De som har hytte på Beitostølen, de har sikkert gått forbi i en rundløype som går der inn til Olevatten og så rundt og tilbake. I hvert fall har jeg gått der, og det var oppkjørt løype. Så den osten her, som jeg har tjusmakt, har litt mugg og litt melkesopp i skorpa. Er veldig fin og kompakt i konsistensen. Kremete ost, veldig hvit selvsagt, fordi det en geitost, sånn det. Laget av rå og økologisk geitemelk på stølen, det her. De yster den også på garn helt tidlig i sesongen og på slutten av sesongen. Men sånn fra midt i juni til midt i september så er de på stølen og yster der. Og der er det ganske primitivt. De har et aggregat som skaffer litt elektrisitet når de trenger det, og de har gass. Det er måten de gjør det på. Og et bitte lite ysteri. Det minste ysteriet jeg noen gang har vært inne på. Det var plass til to der. Det var det. Men det var for så vidt ikke mer heller. Men det går an altså å yste fantastisk ost, selv om du ikke har så mye rom rundt deg til å gjøre det. Bare du har det du trenger for å yste. Og det har de jo selvsagt. Så la vi smake. Det her fantastisk. Smaker nydelig godt. Den jo bare en uke gammel. Så den har veldig frisk melkesmak, fin syre, som ost naturlig mister litt over tid. Men her er den jo veldig til stede. Kremete når du får den i munnen. Veldig behagelig, veldig ren smak. Her ikke noe som på en måte forstyrrer smaksbildet. Nydelig ost. Så kan vi jo smake på den andre. Den kjenner jeg at er blitt litt mjukere. Den, nå har den stått på kjøkkenbenken min bitteliten grann, så den er blitt litt rennende akkurat innenfor skorpa. Det synes jeg er usannsynlig charmerende. Og det er som regel melkesoppen som gjør det. Her er skorpen litt tjukkere. Den jo 3 uker gammel, den her. Så den har fått litt mer skorpe. Og sannsynligvis så er den litt rundere i smaken. Det kan vi nå teste. Rundere i smaken. Ikke så mye syre som den ferske, men fremdeles den rene og veldig fine melkesmaken. Har litt mer munnfølelse, som bygger litt mer. Men kanskje enda mer kremete enn den ferske osten. Så, to fantastiske chèvre, norske chèvre-oster som ikke er så kjent i det hele tatt som enkelte andre. Jeg har litt dårligere distribusjon også dessverre. Det er jo småskala som du holder. De har 35 geiter som de melker. Og så har de et par
tre, fire eller et eller annet mohair-geite som de bare har for kosen sin skyld og ulla sin del. Så det er det. Enklest er kanskje å stikke innom olestølen hvis du er i traktene beitostølen, så tar du av rett før du kommer, altså mellom skamstein og beitostølen, så går du en vei inn til høyre, som heter Olevegen, og der må du huske på å betale 50 kroner i bompenge, så du må ha med en 50-lapp da. Det hadde ikke jeg, men jeg fikk låne det da, så jeg fikk betalt.